I denne videoen så skal vi se hvordan vi kan legge til Screencastify som et tillegg inn i Chrome nettleser. Jeg sitter på en Windows-PC og jeg har oppe nettleseren Chrome og har logget inn med en Gmail-konto. Det er en forutsetning at du har en Gmail-konto for å gå videre. Her har jeg søkt opp Screencastify og bare går til linket der. Når jeg kommer til den siden her, man kan gjerne utforske litt, det er mye interessant her. Men jeg går rett til den som heter Add to Chrome. Og da kommer jeg til en side for å installere den utvidelsen her. Og der er det ganske enkelt å trykke på Legg til i Chrome. Legg til utvidelse. Og nå har jeg fått installert utvidelsen. Så raskt er det å installere Screencastify til Chrome.